Med ny kampsang og nye valper på laget byr Viking på stadige overraskelser. Viking i år er lår og ballett, angrep, mål og mest av alt god underholdning. Ja, synes du ikke det? Ja, sånn som publikum er med her på tribunene, og jeg tror de liker fotball når de ikke spiller. Det skårer mye mål og slipper inn litt mye mål og kanskje mer. Det er det som er spenningen med fotball. Det er det. Det är ett helt tänt vikinglag som vill bjuda Stavanger publikum på en kuppseger. Det skulle vara fruktansvärt härligt att komma hem till byn igen med en med kuppguld. Så att vi kommer göra precis allt vi har för att vinna den där matchen. Det kommer vi göra. Kuppen är på byn vår. En låge sidelsen får stå. När 11 mörkerblå står på. Vi säger bara en BK. Hey! Viking drar bäst. Viking är bäst. Viking är laget så ge oss en fest. Viking drar bäst. Viking är bäst. Viking är laget så ge oss en fest. Om laget slåss i regn och snor. Vi alltid fotballen blev god. Kom till supportar gängen på. På Viking över hjärtat slå. Det är statistiken lyder inte det. Det var tab i 74, det var seger i 79, så var det tab i 84, så blev det seger i 89, så det är helt klart. Det är vikingår i år alltså? Ja, det är vikingår i år. Fan, se til lite der i nedkampen! Gyselig bra! Vi har funnet hvordan vi skal slå Molde i kuppfinalen. Holde han i laget og spille fotball. Det er taktikken. Ja. Skåre mål. Ja. Så hvis du sørger for at vi får med de høyere maktene på vår side. Ja, altså, du vet det, Dan Børge, at Gud er ikke medlem av Viking, altså. Assosiert medlem, kan du si. Nei, han er ikke medlem med noen som helst fotballklubb. Han ville mye heller være medlem i Viking enn i Molde, men ja. Han holder seg utenfor for øyeblikk, altså. Jo, men han er ikke mot oss. Nei, og meg, det er helt tydelig, og du vet, det mest moralske laget er ikke alltid det som vinner, så derfor er det ikke helt sikkert at Viking vinner som spiller mest moralsk og mest fair bestandig. Goan og Olaven og Slinningen og Andersen og hele gjengen, de har sagt at vi skal drite i moralen, vi skal spille fotball og holde han i laget. Ingen av de der driter i moralen, altså. Viking på fotballbanen, sier du det? Nei, Viking er et lag som... Vi skal slå Molde på Ullevål her, Anne. Ja, men det er jo ingen kunst, det er et moralsk mot et umoralsk lag, det, altså. Så vi vinner, mener du? Ja. Hey! Viking fra vest.